Samlere finnes det mange av her i landet. Det har du sikkert sett mange eksempler på her i Norge rundt. Noen er veldig unge. De du nå skal treffe har kanskje landets største samling i sitt slag. Vi drar til Voll i Oppland. Hva tror du det er for noe? Jeg vet ikke. For håper det er noe vi mangler, da. Nei, nok ikke puslespill. Kanskje byggesett. Ja, kanskje en håndmalt her. Ja, fikk vi altså kjørende hue. Jeg fikk kjørende bil. Vi tror ikke det er noen i Norge som er flere enn oss, ikke som vi har hørt om. Nå har vi 1643 innrigg. I stedet for lørdagsskott så har vi fått liksom, sånn trepakning med kinderegg og sånn da. Så nå har vi fått et slags rykte, så nå får vi en god del kinderegg-figurer av kamerater og sånn da. Så det er jo kjekt. I tillegg så har det vært en del bursdager hvor liksom han her oppe da, har brukt kinderegg stedet for is og godteriposer og sånn. På internet så vi noe som kanskje var denne serien, som var verdt 700 Deutschmark for én, og det blir vel bortimot 3000 kroner for én figur. Så disse er mye verdt. Det kan vi nok slå fast. Sjokoladen, den er altså veldig søt. Det er sånn beregnet for små unger. Fordi at, ja, pappa liker den da. Vi likte ikke sjokoladen så godt, altså vi, ja, det var Hallgren som kom på ideen da, at vi skulle lage risboller da, for det hadde han laget på skolekjøkkenet på Høret. Og så... Vi selgte til familie mest, da. Sånn. Bare, det var, ja, så da fikk vi kjøpt kinderegg.